Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Fortnite Battle Royale. Jeg spiller jo med King Dark Boss på Xbox. God dagen, King. Hvordan går det? God dag. Det går bra med meg. Ja, det er lenge siden. Det er lenge siden jeg spiller Xbox nå. Det er lenge siden. Jeg sitter jo og livestreamer i samme slenge når jeg da tar opp dette, så de som sitter på livestreamen, de kan gjerne gå over til videoen her, så klart. Altså når de ser videoene, kommenter nede i kommentarfeltet, hashtag jeg så på streamen, så får vi se hvor mange som faktisk så på streamen mens jeg tok opp dette her. Hva er målet ditt? Hva klarer vi? Hvilken plass? Målet er å komme til 10. plass. Topp 10? Ja, du knekker hele greia. Ja, ok, da, nå har du knekt. Jeg skal knekke alle sammen her. La oss starte. Da jeg kommer til bussen, og jeg minner på at jeg streamer fra mandag til fredag 17.00 til cirka klokken 8. Streamer noen ganger i helgene, og det er oftest lukke party. Ikke glem å sjekke ut det. King Dark Boss på YouTube har streamet Fortnite på, legg merke, PlayStation 4. Hvor skal vi hoppe ut, Mr. Boss? Jeg har lyst til å hoppe på Tomato. Tomato! Der oppe er Tomato. Tror du vi finner noen tomater der, eller? Tror du finner noen tomater, eller? Ja, vi må jo knekke tomaten da. For dere som ser på videoen og lurer på hva det er lyden var, det er rett og slett, jeg sa det, jeg sitter og streamer i samme slengen. Nå fikk jeg to nye subscriber, så jeg glemte jo så klart å ta bort det der da. Men sånn er det, vet du. Skal vi se om vi kan ta og fjerne den i mellomtida, fordi sånn er det. Beklager for det, beklager for det! Nei, det fikk jeg ikke lov å ta vekk. Men, da får dere høre på den i bakgrunnen. Det går helt fint! Helt greit. Ok, nok om det. Så da vet dere det for det som blir på lyden. Ja, jeg går alltid under gangen. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg føler at under gangen bringer lykke, da. Men det ga meg skjold og ammo, da. Og hvor lykke det var, det er noe annet. Litt usikker. Legg merke også til at Fortnite er i 4K, for det som har 4K mobiltelefoner, eller rett og slett 4K TV, eller 4K monitor. Jeg går i huset jeg, mister, hvis du ikke har vært der. Jeg har ikke vært der. Det er stor skyld på bensinstasjonen. Det er en person hos meg. Sånn seriøs hos meg. Han er der. Det er to! Det er fler! Ja, jeg dammer. Goodbye. Ser på andre siden. Nei, han har ikke våpen. Nei, jeg vet det, men han løper etter meg, han har våpen. Løp ut i taket, løp ut i taket. Kom ut i taket. Det er åpen vinduet her. Ja, han driter seg ut. Han nokker sin egen team. Han nokker seg selv. Kom opp. Der! Bra jobba. Han nokker seg seriøst seg selv. Han skal kaste granaten. Wow. Nei, jeg glemte emoten. Nei! Hæ? Hvis jeg knekker arm. Jeg knekker arm? Nei! Men kompis, jeg trenger bandasje. Bra redda. Bra redda! Vil du ha billig bandasje eller dyr? Jeg vil gjerne ha en dyr bandasje. Ok, hei. Det er jo ikke dyr bandasje, da. Jo. Nei. Jo. Trenger ikke. Ja, men det er fortsatt ikke en bandasje. Jeg selger alt dyrere enn før. Ja, ok. Hvor mye koster dette her miniskjoldet, da? Det hører jo navnet mini, ikke sant? Hva kan være dyrt med miniskjold? Ja, her kommer A-dyr også. Ja, men den er grei, den er dyre, det er jo ordentlig, men jeg trenger fortsatt bandasje! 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 Ja, men da går vi til huset borte. Ja, men jeg sier at jeg... Det skal være bandasje i det store huset. Store huset? Jeg har jo vært i det store huset. Vet du hva? Hva skal vi til av så morsomt her? Ja, se på teksturen. Hvis du dør nå. Jeg trenger fortsatt bandasje, mister! Jeg trenger fortsatt bandasje. Jeg vil ha bandasje. Jeg trenger bandasje. Nå
Nei, men jeg vil ha bandasje, men få bandasje, det er noe annet. Jeg har ingenting. Nei, jeg vil fortsatt ha. Jeg vil fortsatt ha bandasje. Det ligger oppe her. Jeg kan sjekke opp her. Ja, gjør det. Gjør det. Sånn. De har vært og lutet der, altså. Jeg dæver bare et skudd. Folk kan bare puste på meg, så jeg dør, da. Hva blir med meg? Jeg dør aldri. Ja, du har jo tatt break the leg, liksom. Knekket bein, det bringer lykke, da. Så nå håper jeg det bringer lykke. Du har sagt topp 10. Det er 10, det er liksom 30 vi må gjennom, liksom. Jeg har hørt den knekkingen, jeg hørte deg på god vei. Skal ikke klikke din da, jeg viste imot deg da. Jeg synes jeg hører noen. Jeg blir skeptisk, jeg. Når jeg har 30 HP igjen, liksom. Dun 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 dun. Det er bare kiste her. Jo, men jeg vil ikke ha kiste. Jeg vil ha bandasjen min! Sånn at... Ja, bandasje. Se, nå får jeg bare... Nei, jeg får... Der har vi den. Ser du? Medikit. Ja, ja. Men det skulle bare ta halve mappet før jeg fikk den. Vent da. Det glemte, det er min tegn. Tegn og tegn, det er mer ditt slagord. Hashtag stol på meg. Men jeg stolte jo på deg da. Og jeg fikk jo bandasje til slutt, det tok bare halve mappet da. Det går jo greit det også da. Skal vi se hvor vi skal igjen da. Jeg fant bandasjen igjen. Ja, nå trenger jeg ikke bandasje. Nå kan du ta vare på dine egen bandasje. Jeg trenger ikke bandasje nå, ja. Men du kan gjerne ta vare på det. Hvis du mister de, så koster det 100 ammo. Jeg har ikke så mye engang, jeg. Du får billig da, igjen. Ja, så da, men skal vi gjøre en bedre deal? Du får en blå tack av meg, da. Ja. Ja, kom hit, da. Den tacken der koster forresten med all bandasjen og medikit når jeg trenger det. Ok. Ja, da ligger den her. Skal vi se. Jeg har veldig lyst på den fella der borte, men... Vi får se, og så må jeg gjerne ha en... AR. Hvis du finner miniskill, så ta med. Ja, jeg har miniskill på meg. Jeg fant en medikit nå. Har du rocket? Har du rocket ammo? Ja, granat launcher. Hvor er tacken da? Den ligger under trappen der. Tror du jeg lyver til deg, eller? Tror du jeg lyver til deg? Jeg tror det. Du trodde virkelig at jeg løy deg, du? Hvor jeg ligger med cirka, vi ligger ganske an. Nei, jeg stoler alltid på deg. Det er derfor du har det hashtag stol på meg. Jeg vet ikke hvor du er nå, da. Men jeg er rett bak deg, da. Jeg bruker den aldri, så... Der var det. Ja. Tenker vi kan få... Heavy? Om jeg har... Heavy ammo? Heavy ammo har jeg 6 av, vær så god. Skal jeg bare gå og sjekke veldig fort på innstillingen, for jeg føler at lyden her var veldig høy. Ja, 35, det går greit. Det er kanskje at det blir litt høy game-lyd og litt lavere loop, men sånn er det bare. Finner ut av det når vi redigerer dette her, vet du. Jeg trenger masse, vi må bare hugge litt. Jeg er 196 da, så jeg tror vi kan begynne å løpe, for vi må forbi tomatetavn. Og så blir jo energy-drikken borte der da, så vi får ta og se. Jeg har medic kit, hvis du trenger det. Du trenger ikke det nå da, men jeg har det hvis du trenger det. Jeg kan stekke medic kit da, og så kan du stekke andre ting etter hvert. Sånn big shawl eller noe. Jeg stekker bandasje, ja. Ja, ok, da stekker du bandasje. Det er ganske greit. Jeg likte redningen din. Ja, han skulle akkurat begynne å finish meg, så kom du og tok han. Jeg var litt redd for at det var han som hadde shot, nei, at det var han som hadde... Var det du som hadde shotgun, ja?
Ja, ja, for jeg var redd for at det var han som hadde shotgun, for jeg hørte, ja, for jeg hørte at noen hadde burst og andre hadde shotgun. Er du bak meg, eller? Ja, jeg er rett. Men jeg enig så hadde jeg bare shotgun. Ja, du gjorde det veldig, veldig bra. Jeg hadde jo vært død. Nå er det nærmere målet vårt. Så nå er topp 10, da. Ja, nesten. Her sa jeg topp 10. Ja, du sa topp 10. Vi er på 19. plass. Ja. Var du så lute av tunnelen her? Ja. Du vet det var 5 etasje her. Nei. Fra kisten, ikke sant? Nei, det var inne i rommet, inne i gangen. Ja, men det er jeg som har tatt inne i garasjen, inne i, mener jeg, den hemmelige gangen? Ja, hemmelige gangen. Det var 5 etasje der. Ja, det visste jeg ikke. Har du mye heavy, eller? Nei, mye medium? Nei. Du hadde såpass, ja. De har vært og lutet til høyre for oss på 48. Vi bare går til brua, vi. Inne her lover jeg at jeg er kitt. Stemmer. Ok. Da er det sniper som kjøter oss. Kommer den bakfra, eller hvor kom den fra? Det var ikke på oss. Jo jo, den snidda meg. Ja, det går til tunnelen. Jeg er litt usikker om han kom fra 26, nei det gjorde han ikke. Han er ikke på venstre side av oss. Ok, han er et eller annet sted her. Ja, han er... Jeg ser han, jeg ser han, jeg ser han, han er hos meg, hos meg. Hva er du da? Under broet, 347, knocka igjen. Finish. Han andre er på fjellet, på venstre side. Det er en sånn skyter med. Nei. Jeg ser ikke bak oss, hvor er du? Jo, bak oss. Ok. Fra Tomato? Ja. Jeg ser han, jeg ser han, jeg ser han. Han har mistet skiden sin. Han står og camper bak der. Hæ? Kom med dekning. Jeg driver og ser på han. Gå i dekning, han driver og skyter rocket på deg. Hvor er du? Nei, jeg gjorde ikke det. Han kommer på venstre side. Vær klar på venstre side, ok? Ja, hører han ikke. Nei, gå og heal deg selv. Så går jeg opp igjen og dekker meg. Jeg bare skjøt liksom sånn at han kan få stukket av. Han løp på venstre side. Ja, jeg ser han, jeg ser han. Åh, jeg er så dårlig til å skyte. Han er på 125. Du ser han, det er... Hallo. Åh, jeg har ikke skudd igjen nå. Du må rushe til han. Har du medium, eller har du ikke... Hvor er han? Nei, der ligger medium her. Medium med skudd. Hvor skyter han? Nei, jeg kommer med nye folk. Ja, jeg så det. Over oss. Rett over deg. Da står du en nede hos meg. Ja. Jeg vet ikke hvor jeg ligger. Jeg kommer opp der du lagde i sted. Og rett bak deg.
Kommer. Jesus. Ja. Du drepte han som var på fjellet? Jeg drepte han ene, og så drepte han den andre med bazookaen. Hæ? Hvorfor fikk jeg ikke bazooka? Oh my god. Nei, jeg har ikke bazooka. Han som prøvde å drepe meg hadde bazooka. Jeg har ikke fått tatt den opp igjen, jeg. Her. Jeg mente. Her. Jeg... Tok du opp med kittet mitt? Bandasjen? Tar du den? Ja, du har tatt opp kitten. Nei, jeg tar opp... Ja, jeg kommer. Jeg skal bare ta og bytte... Åh. Bytte her. Ta sniperen. Hvis du har lyst på sniper, ta sniper. Han hadde ikke noe skudd igjen. Ja, det, ta sniperen du, ja. Jeg kommer tilbake og tar kittet. Du har det? Ok, da, ja, du må ta... Jeg skal bruke kitten nå. Ok, da tar jeg opp sniperen. Sånn. Du må innenfor sirkelen. Jeg driver på. Sånn. Nei. Det er jeg som bygger. Ja, men jeg er som bygger. Nei, jeg skal se ut. Ah, sorry. Min feil. Ja. Nei, jeg skal se at folk er nærmere. Ja, jeg... Jeg ser hvor folk er også. Jeg sitter fast her, jeg. Det er sør-vest oppe i toppen av fjellet. Har du ammo? Ja. Sniper, tenker du? Ja, veldig mye. Dropper litt. Jeg dropper 97. Ja, den trenger jeg. Takk. Rocket ammo. Ja, takk. Jeg fikk det. Jeg må bare ta og bygge veldig fort her. Eller bygge veldig sakte egentlig, men... Uptower og... Du har mye stein. 700. Kan du droppe litt? Ja, dekker du... Bygger du opp litt? Så du kan få dekka meg mens jeg hopper... Jeg ser de. Vi skal... Du må, ja, de driver og, de sniper meg hvis jeg står her. Ja, du må bygge opp din. De står på sør-vest 234. Nei, Skybiz! Sør-vest! Hvor? Hvor? Rett opp! Jeg ser det, jeg ser det, jeg ser det. Jeg skyrer rocket. Jeg bomma, sånn seriøs. Der! Det var noe som... Ja, det var ingen der. Jo, jeg gjorde det, de falt ned. Der kommer de! Folk igjen, sør-vest. Ja, jeg ser det, de står og sniper på meg. Hello. De bygger til oss, de kommer til oss. Du ser hvor jeg skyter bazookaen. Han bruker launchpad. Å, jeg blir snipet. Han blir ikke... Han flenker. Han er smart. Han kjører launchpad. Han skyter. Nå kommer sirkelen også. Nå er vi er så å si ødelagt. Vi skulle ikke ha gjort det der, mister. Nei. Jo, du har launchpad, ikke sant? Nei. Han pusher deg. Nei, men vi skulle ikke ha gjort det der. Åh, jeg irriterer meg! Bra jobba! Det var bare de to igjen. Jesus. Ja, andre plass er ikke dårlig. Eller, vi topp 10 da. Ja, vi klarte det veldig. Det jeg mente at vi ikke skulle gjort det. Jeg så ikke hele tatt hvor sirkelen var den. Og jeg bare fokusert på den. Det var synd. Det var synd at vi ikke fikk ned launchpad en tide. Han var veldig smart. Det var en som brukte launchpad. Og den andre sto og snipet. Det var en veldig god taktikk fra den andre sin side. Jeg er jo ikke enig, boss. Det vi skulle gjort egentlig er å bare løpt inn sirkelen. Men derfor vil jeg ha litt lurt. Ja, men jeg glemte jo helt sirkelen. Vi så jo Scarlet Basin, og så... Hæ? Jeg så det, de bygde rett opp. Ja, men kan ikke klage. Jeg håper du likte videoen. Hvis du gjorde det, ta og like videoen med en hashtag. Tommel opp, kommenter ned i kommentarfeltet. Hvis det er noe du lurer på, ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det. Så snakkes vi. Ha det bra, boss.